Men skal du bare prøve, og så ja. Ser du? Ja. Ja. Den her var jo også veldig fin da. Kanskje grå? Oi, den var fin. Randi, vi fant den til. Og jeg er blitt stylist nå plutselig. Ja, nå er du blitt stylist. Ja. Wow! Oi, den var kjempefin! Hva lang da? Ja! Men det, du skal jo ha på høyhel. Den var jo nydelig da, Randi. Når man skal på Gullruten oppstand, så har man jo lyst til å se utrolig fin ut. Og smashing, og det gjør jo Randi nå. Utrolig flott var du. Kjempefin. Veldig, veldig fin. Wow! Den var fin. Den var fin. Ja, den var fin. Den var veldig, veldig fin. Kjempefin var du. Nei. Den andre er finere. Ja. Har du lyst til å se deg selv ordentlig? Du har jo ikke sett deg selv ordentlig. Var det det? Se så fin du var. Dødsfin. Og så blir du litt brunere da, så... Veldig, veldig, veldig fin er du. Veldig fin, altså. Nå er det jeg som frir, faktisk. Ja, jeg tror du skal stå visst i klasse. Ja, jeg kan ikke snakke med deg, Petter, nå. Ha da. Faen, det er flott da. Oi, lever du nå? Nei. Står det fint til bunaden din, tror du? Det kommer nok til å matche, ja.